Gaten i det som den gang het Kristiania. I Mona Levins biografi fra 2007 beskrives hun som et dansende, lekende småbarn som gråt da hun ikke fikk bli med de voksne på teater. Wenche Foss debuterte selv på scenen i operetten Taterblod i 1935, mens hennes første opptreden foran filmkamera kom i reklamefilmen På vippen i 1937. Nei, jeg vil hjem til mamma. Komedien Tørre Snørtevold fra 1940 var Foss sin spillefilmdebut. I løpet av sin karriere fikk hun gjøre over 50 film- og TV-roller. Wenche Foss markerte seg først og fremst som skuespiller, men hun var også en sterk forsvarer for de svake og syke i samfunnet. I 1953 fikk hun sitt første barn, gutten Tommeliten med Downs syndrom. Få har engasjert seg så mye for å åpne folks øyne for utviklingshemmedes kår i Norge. I 1972 ble Foss utnevnt til kommandør av St. Olavs orden, og etter hennes egen avskjedsforestilling på Nationaltheatret i 1989 fikk hun stjerne av samme orden. Selv om dette var hennes siste forestilling som fast ansatt skuespiller, fortsatte hun å opptre lenge etter fylte 90, senest i filmen Utpressing for nybegynnere. Hvorfor er jeg her nå? Jeg ble satt av og sagt at jeg skulle inn her. Hvorfor skal jeg være her? Jeg blir litt sur. Jeg er født sur. I et av hennes siste intervjuer før hun døde, fortalte Wenche Foss at hun hadde akseptert at døden var nært forestående. For det første har jeg akseptert det, og så samtidig så har jeg funnet så mye humor på det når noen får sjokk. For det er et litt sånn sjokk. Jeg må innrømme at jeg fikk sjokk da jeg fikk høre det første gang. Men det, jeg har jo opplevd så meget, og jeg vet at Fabian er lykkelig. Og det er vel det eneste som i grunnen har betydd nå, den senere tid, at han og alle i familien er gode venner. Hele Norges Wenche Foss døde 28. mars 2011, 93 år gammel.